Hei, alle lærere i Halden og Armar kommune. Jeg heter Sjur Mørk og er fagleder i skole og ønsker dere velkommen til starten på etterutdanningen innen IKT, skoleåret 2018-2019. Arbeidet er en del av digitaliseringen av skolen i begge våre kommuner, og det er i samarbeid med Høgskolen i Østfold. Hei. Jeg heter Ellen Romstad. Jeg er høyskolelektor her på Høgskolen i Østfold. Det er jeg som skal komme ut og besøke dere, veilede dere og være med dere videre på dette prosjektet. Og jeg heter Magnus Nord. Jeg er fagansvarlig for IKT-læring på Avdeling for lærerutdanning på Høgskolen i Østfold. Jeg kommer til å møte dere nede i høyre hjørne på de læringsvideoene som er en del av dette kompetanseløftet. Og der er jeg på plass nede i høyre hjørne. Nå skal jeg gi deg en del praktisk informasjon i forhold til dette som er selve Dekom-prosjektet. Samarbeidsprosjekt mellom Halden, Aremark og Høgskolen i Østfold. Da skal vi titte på hvor du finner pensum til dette kurset. Og den informasjonen du trenger. Og det finner du ved å gå på heoffinstructure.com, som denne internettadressen på denne siden der. Ingenting står i bøker. Alt du trenger, det står innenfor denne adressen. Vanligvis så tilhører disse kompetansemodulene de tilhører noe som vi kaller for MOOC. Det står for Massive Open Online Courses. Og er 15-studiepoengskurs på Høgskolen i Østfold. Vi kan vel si at det på norsk ville hete Store nettkurs. Hvorfor tror vi at dette kommer til å funke for deg i forhold til kompetanseheving? Jo, vi snakker da i forhold til å ha litt erfaring fra før. Disse nettstudiene de er asynkrone, og det kanskje beste av alt, det er at du må ikke tilpasse deg timeplanen til Høgskolen i Østfold. Timeplanen tilpasser seg din trange arbeidshverdag og Du kan ta denne kompetansehevinga akkurat når det passer deg. Du må selvfølgelig følge med på de tidene som er satt opp på din skole, men ellers så er det ganske så fleksibelt. Men Likevel, pass på å sette opp en timeplan, slik at du har planlagt når du skal gjøre de forskjellige oppgavene. Det er et godt tips fra meg. Tidligere så har vi spurt studenter om hvordan de syns det å studere med video er. og Veldig mange syns at dette er en relativt ålreit måte å lære på. Den skiller seg jo ganske fra det du er vant med fra før. Men det som er fint med videobasert undervisning Hvis du hadde falt av i en forelesning jeg hadde holdt, så er det ikke sikkert du hadde tørt å rekke opp hånda og si at 'det skjønte jeg ikke', og så må vi begynne på nytt igjen. Når det er video, så kan du spole tilbake og se ting om igjen. Du kan pause videoen, gjøre oppgaven, du kan pause videoen for å diskutere med en kollega. Eller å skrive notater. Det blir en fleksiblere hverdag enn hvis vi skulle opptre på direkten i et klasserom. Pause, reflektere, spole tilbake, og bruk det å se filmene til den tiden som passer deg. Klasserommet til venstre er vel sånn de fleste klasserom har sett ut de 600-700 siste årene. Jeg kaller det bussmetoden. Foreleser foran, som foreleser til eh, elevene som sitter på plassene sine. Men nå skal du jo plutselig studere på en annen måte. Og nå er det viktig å ha det jeg kaller for videobasert studieteknikk. Det er en del tips jeg har laget til hvordan du skal studere på en mest mulig effektiv måte når video er kilden til kunnskap. Gå inn på denne adressen du ser her, og ut fra det så skal du forhåpentligvis kunne få noen gode tips i forhold til det å være nettstudent hos oss. Vi har spurt tidligere studenter om hvordan funker nå dette her å være student på Høgskolen i Østfold i en MOOC. Og MOOC-en kjennetegnes ved at det er tekst, det er videoer, og det er quizer. Og overraskende mange studenter syns etter at de har kommet over denne starten med Wow, så skummelt! Så er det egentlig ganske ålreit, sier de fleste av de. Jeg anbefaler absolutt at du studerer sammen med noen andre. Gjerne sammen med det lærerteamet du underviser til daglig. Se filmene sammen, diskuter, gjør oppgavene eh, samtidig. Men ops! Det må være individuelle oppgaver, så dere må ikke finne på å levere samme fila. Men dere kan gjerne samarbeide om å utarbeide de individuelle innleveringene som dere gjør hos oss. Så kommer det en god del multiple choice-spørsmål. Vi har fem og fem spørsmål underveis i modulen. De er mest for å kontrollere overfor deg selv om du har fått med deg de viktige tinga av fagstoffet så langt. Og så På slutten av modulen så samler vi opp de da ca. 20 spørsmålene som du har hatt, trekker ut ti stykker. Og så får du en multiple choice-test som du kan ta hvor mange ganger du vil. Men du må ha 80 for å bestå multiple choice Her ser du en oversikt over alle de 48 oppgavene som i vanlige tilfeller er knyttet til en eksamensoppmappe, men som i ditt tilfelle da skal gjøres. Men husk, du skal jo bare gjøre noen få av disse oppgavene som er en del av dette store MOOC-kurset. Oppgavene, når du er ferdig med dem, det skal du gå inn i Canvas Vårt LMS og laste opp, enten en link eller en fil som besvarelse på oppgaven. Hvis du ikke, består oppgaven, så skal vi gi deg en feedback på hva som må rettes opp for at denne oppgaven skal være bestått. Og Hvis du lurte på hva LMS står for, så består, betyr det Learning Management Systems. Høgskolen i Østfold bruker Canvas. Dere kjenner sikkert andre LMS-er, Showmitslearning, Pedit, Fronter osv. Det er andre LMS-er, LMS-er som Høgskolen i Østfold bruker, der du finner pensumet og skal levere oppgavene. Heter og Hvis du ikke husker adressen, så står den på bånd her. heofinstruction.com. Logg deg på med ditt Høgskolen i Østfold-brukernavn og passord, og så får du forhåpentligvis tilgang. Informasjon i studiet det får du gjennom kunngjøringer, som er en slags e-poster i Canvas, men også med informasjon på forsida i ditt Canvas-kurs. Har du spørsmål, så baserer vi oss ikke på personlig kommunikasjon i dette kurset, for dere er 600 lærere som skal kompetanseheves. Så vi ønsker at har du et faglig spørsmål til modulen du jobber med, still det inne i diskusjonsforumet i Canvas. Ikke send personlige e-poster, meldinger i Canvas eller meldinger på Facebook, er du snill. Veiledning, det skjer jo da i disse, disse diskusjonsforumet, Men selvfølgelig hvis du trenger personlig veiledning, så skal du få det. Og masse av det også. hvis du trenger Det Det kan du enten Hvis det er spesielt som du ikke kan diskutere med andre, så kan du sende en e-post. Men den beste løsningen, det er videomøteverktøyet vårt. Hvis du går i en hvem som helst, hvis du går inn nettleseren Chrome eller nettleseren Firefox, skriver inn AppearIn slash ikotmuk til En av disse tidene som du ser på skjermen, så vil jeg eller noen av kollegene mine være til stede her for å kunne veilede deg med dine oppgaver. Enten gjør du det personlig, eller sammen med kollegene dine. når dere trenger hjelp. Så disse tidene er verdt å merke seg. Så kommer dere til å trenge Office365 i løpet av dette studiet. Hvis du ikke vet hva det er, så er det World, Excel, Powerpoint, OneNote osv. Enten så bruker du Hallen kommune, Aremark kommune sin installasjon av dette. Eller så bruker du Høgskolen i Østfold sin office-versjon. Vi er litt stressa på dette som heter GDPR. Hvis du ikke har fått med deg det, så står det for General Data Protection Regulations. På norsk så kaller vi den for den nye personvernsforordningen. Og Det betyr at vi må ta vare på dine data veldig godt, og ikke dele med noen som ikke har noe med det å gjøre. Derfor så får du en del Instruksjoner i løpet av kurset på hvordan vi skal ivareta dette her med personlig sikkerhet. Og Det er først og fremst for at vi skal sørge for at dine data ikke kommer på avveie. Vi bruker da Office 365, som vi har snakket om, men vi bruker også i enkelte sammenhenger G-suite for education fra Google. Og da er det sånn at hvis du trenger Google, så går du på google.no eller google.com, og så logger du deg på med din høyskole i Østfold brukernavn og passord. Her er et eksempel på hvordan en modul kan se ut. Her er det da forskjellige oppgaver, og på slutten av hver modul så er det en multiple choice-test. Da ønsker jeg deg lykke til med kompetanseheving i Dekom sammen med Høgskolen i Østfold. Lykke til!